Tusen takk for invitasjonen og anledningen til å presentere denne boken for dere. Veivisere i norsk organisasjonsforskning. Det altså en organisasjonsfaglig kanon, dette som ble sagt. Den dekker perioden fra 1950 til 2000. Dette altså en kanon som ikke kan synges, sånn som alle fugler som vi kjenner, og som vi synger ofte som kanon, men den kan leses. Og det nettopp det som poenget med den. Den altså en samling av leseverdige og faglige identitetsbekreftende tekster innen hele bredden av det vi kaller organisasjonsfeltet. Så det består av forbilder. Den dekker denne 50-årsperioden, og det jo en periode som løper sammen med de største sosiale, teknologiske og organisatoriske endringene i vårt samfunn. I denne perioden så befestet norsk organisasjonsforskning seg, dels som import av ideer og teorier, og dels som egenprodusert importsubstitusjon. Så jeg har hatt anledningen til å ha med meg fagfeller fra alle universitetsbyene i Norge, med unntak av Bergen. Det vil si Bergen har vært med sånn halvveis, men ikke helveis. Men det kompenseres av at Einar i dag en solid bergenser, så han får anledning til å ta igjen for det hullet som der oppstod. Thor Busk fra Trondheim, Dorte Eide fra Bodø, Dag Ingvar Jakobsen fra Kristiansand, Turid Moldenes fra Tromsø og Inger Marie Stigen fra Oslo. Vi har vært godt tatt vare på av en av de beste redaktørene for organisasjonsteoretiske arbeider i Norge, Knut Ebeltoft. Født og oppvokst på Madla, og en svoren venn av Universitetet i Stavanger, men også hele dette fagfeltet. Og dessuten en romslig sponsor for alle våre jurymiddager og festligheter da, som vi har hatt. Vi har trukket dette arbeidet ut så lenge vi kunne, og dratt ut over flere av fagbokforlagets budsjetter. Og jeg kan love dere at vi har ikke vært billige. Det er sånn også at vi har fått to nestorer i norsk organisasjonsforskning, en fra Trondheim og en fra Kristiansand, Børre Nylén og Morten Levin, som har gitt oss veldig nyttige og kritiske råd. For så vidt også velvillige råd, men råd vi har vært veldig glad for å ta i bruk. Så i denne perioden som dekkes, så har altså norsk organisasjonsforskning vært delvis en import av ideer og teorier. Men en del er også egen importsubstitusjon, så å si. Og litt rufsete kanskje i starten, mer selvsikker og av og til litt selvhøytidelig etter hvert. Men dette fagfeltet har fenget ungdommen. Hva i alle dager er organisasjon? Hva trenger vi den til? Hvorfor har den så mange ulike former? Hvorfor lykkes noen, mens andre er permanente fiaskoer? Og er det sånn da at ledelse av organisasjoner er noe som kan læres bort på universiteter og høyskoler? Eller er det genetisk forhåndsdisponert samt finpusset med primærsosialiseringens effekt hjemmefra? Heldigvis så var det flere spørsmål og paradokser enn gode svar. Og det har alltid hatt en appell til ungdommen. Likevel så er det noen av de gamles ideer og spørsmål som denne boken tar opp, og som har vakt forundring og glede, og dels også respekt hos de unge. Og det er det kanonen handler om. Så jeg skal først gi fem eksempler fra gamlebenken på bredde og spiss i denne forskningen som boken omtaler. Så har vi hatt en anonymt fagfelle
som vi har en mistanke om hvem men vi har aldri klart å knekke koden. Så vi er altså mindre effektive på dette enn dere har sett de her økonomiske journalistene har knekket det store Economygate som nå ruller opp. Hvordan organiserer man en så global forbrytelse som det man har gjort der? Vel, det første eksempelet handler om runddansen i søppelspannet. Tre navn, Cohen, March og Olsen. Og en av de sier, never make a decision when you need to pee. Han heter Cohen, men det altså ikke den rette Cohen. Men Leonard Cohen har sagt dette, og han har truffet kjernen i beslutningsteorien på et vis. Men disse tre personene her, to amerikanere og en nordmann, Cohen, March og Olsen, de har gitt oss noe av det vi mest stolte av i starten av denne her fasen vår. Consider organized anarchy. Tenk på det som en åpningssetning i dette arbeidet som disse presenterte. Det ble kalt The Garbage Can Model of Organizational Choice. De lanserte dette her i 1972 i et av de fremste tidsskriftene for organisasjon i verden. Og åpningen, Consider Organized Anarchy, er like dramatisk som åpningsreplikker i verdenslitteraturens største epos. Consider er et handlingsord med mangetydige meninger. Det å betrakte, overveie, betenke, granske, tro, anta, mene, tenke seg om, og så videre. Det søkker i oss når vi får ordet presentert. Consider. Og ordet rekker langt. Det neste ordet, organized, fanger hele dette fagfeltet og de mange oppfatninger organisert betegnelsen kan inneholde. Det å organisere, innrette, legge til rette, bygge og så videre. Men når vi tenker på organize, så tenker vi kanskje bare struktur, struktur, struktur. Og verre blir det med anarchy, lovløshetens arena, som enten mangler en sentral myndighet, eller hvor den som mangler makt og legitimitet, og hvor det uforutsigbare rår. De tre forfatterne her, de setter dette sammen i en treårssetning med sjokkeffekt. Det et oksymoron. Begrepen altså paradoksalt selvmotsigende. Og dermed gir det oss rammene for en organisasjon med dårlig definerte og lite konsistente preferanser og interesser, uklar teknologi og flytende og flyktig deltakelse. Og som om det ikke nok, caset som velges den tilskrevne rasjonelle tankes høyborg. Og kan dere gjette? Universiteter, selvfølgelig. Søppelspannstudien avdekker lag på lag av motsetningsfylte virkeligheter. Teksten blitt en kilde å øse av for utallige empiriske oppfølgingsstudier, praktiske øvelsescase og teoriutvikling. Når lederen helsefarlig, hans hellighet revet ned av piedestallen av Svein Meldal Kile. Og dette av denne trivelige utseende karen her, dukker det opp altså de skarpeste anklager mot ledelse, slik den utformes og utøves i norske organisasjoner. Jeg både glad og stolt over å ha kjent og hatt som lærer Svein Meldal Kile. Han var en person som så oss studenter på Handelshøyskolen i Bergen. Og selv om han var psykolog, så tillåt han meg som student å prøve ut smågruppesosiologiske eksperimenter i kursene sine. Han visste at jeg hadde noe sosiologi i bakgrunnen, så jeg fikk eksperimentere fritt med mine medstudenter. Kile tillåt dette fordi han søkte etter nye innsikter. Han ville prøve ut myter og halvsannheter. Og han var kritisk til hvordan ledere praktiserte ledelse, og hvordan de sikret seg legitimitet. Og det det boken hans handler om, og som gir hans ideer gyldighet og aktualitet også i dagens organisasjonsverden. Lederen helsefarlig.
Nå, bedriftsorganisasjonen på Formel. Hvordan kom du dit, Torger Gjeve? In the beginning, there were markets, sa Torger Gjeve på en fagkonferanse om økonomisk organisasjonsteori på Norges Handelshøyskole i 1986. Og det er det lengste jeg har hørt ham formulere, noe som går forut for første Moseboks beskrivelse av tilværelsens tilblivelse. Med forankring i begrepet transaksjon, så viste han oss hvilke institusjonelle former, organisasjonsformer, styringsformer, insentivformer, kontrollformer, som innkapsler økonomisk virksomhet. Og der, den 9. januar 1986, tror jeg vi finner grunnideene i hans glitrende forståelse av bedriftsorganisasjonens kjerneelementer. Og han var freidig nok til å uttrykke dette i en språkform som siviløkonomer ble opplært til å beherske. Og det korte resuméet er dette. En bedrift er altså en funksjon av strategisk kjerne og av strategiske allianser. Og i dette så ligger det altså en fantastisk innsikt, konsentrert i et formalspråk som ingen før hadde klart å få til. Og det er kanskje et av de tre største arbeidene til Torger Gjeve, dette. Nå, mitt tredje eksempel går på hierarkiets funksjoner. Kvinners motstander og menns lekestue, spør Elin Kvande og Bente Rasmussen. Og hva er egentlig så galt da med hierarki? Det er jo ubestridelig den mest anvendte grunnformen for organisasjon, både i himmelen og på jorden. I himmelen angir hierarkiet avstanden til det guddommelige, og på jorden avstanden til lederen. Slik det blant annet er beskrevet i 2. Mosesbok, 18. kapittel, vers 13-27. For der rådes Moses, som plages av alt for mange henvendelser fra flokken sin, av sin svigefar Jetro, til å velge noen forstandige menn til å være ledere for 1000, noen for 100, noen for 50 og noen for 10. Der finner vi opphavet til tierregelen. Der ble den skapt, og hierarkiet legitimert. Det er i hvert fall to forhold som er feil med hierarkier, sier Kvande og Rasmussen. For det første er det utrolig forunderlig og lite moderne at organisasjoner skal ha menn i alle lederposisjoner. Og for det andre kan hierarkiske organisasjoner bli passive, langsomme, lunkne, trette, halvmotiverte og kjedelige. Moderne organisasjoner trenger kvinner og kvinnelige ledere, og de trenger sårt for å kunne vitalisere organisasjonen. Det er egentlig eine grausame salbe, en freidig provokasjon mot menns selverklærte dominans i formelle organisasjoner, og et nålestikk mot hierarkiets uimotsagte forrang som grunnstruktur i moderne samfunn. Kjønnsdimensjonen kom inn med et smell med Kvande og Rasmussens impertinente, men særs lesbare bidrag. Det er kraft i gilde metaforer, og noen sprer seg som ild i tørt gress, sier Kjell Arne Røvik. Hvordan får organisasjoner egentlig sin form, spør Røvik. Hva kommer fra omgivelsene, og hva kommer fra det interne, hva formes internt? Hvilke ideer påvirker organisasjonens form, og hva gjør organisasjonen med dem? En multistandard organisasjon er blant annet kjennetegnet ved at den har en velutviklet evne og kapasitet til å bearbeide og oversette adopterte standarder eller oppskrifter. Det er altså en arena hvor mange ulike ideer kan møtes og leve sammen i et slags eklektisk samrøre. Denne betegnelsen multistandard organisasjon er ennå ingen gyldig metafor. Og det er, slik jeg leser det, også et håpløst dårlig ord. Det interessante ved Røviks presentasjon er imidlertid ikke hans forkjærlighet for metaforer og ordbilder hentet fra Kreti og Pleti,
men hans legoklossforståelse av hvordan organisasjoner formes. Klossene, eller standardene om du vil, kan settes sammen i ulike byggverk. Noen kan fjernes, og noen kan tilføres. Og vi skjønner hele tiden at det en organisasjon. Men organisasjonen kan være like fantasifullt komponert som barn i fri lek med sine mangeartede legoklasser og figurer. Og vi må spørre dem hva det skal forestille. Og når vi får forklaringene, så innser vi det geniale i det barnlige uttrykket. Metaforene ruler, og takk himmelen for det. Nå. Juryens 5 kriterier. Sosiologene satte et mønster for oss da de i 2011 presenterte sin norske kanon. Og jeg hadde mange nyttige samtaler med jurylederen Willy Pedersen om kriterier og praktiske og faglige oppgaver. Derfor fant vi å kunne bruke samme vurderingsstandarder som sosiologene. Ingen av de her 5 kriteriene som dere ser her gitt forrang eller særlig vekting i nominasjonen og utvelgelsen av de kanoniserte arbeidene. Juryen bestemte seg tidlig for å bruke kriteriene skjønnsmessig og kvalitativt, ikke kvantitativt og rangere det. Og det var vel også en av grunnene til at vi brukte måtte ha så mange juryfester for å få dette her til å gå opp. Det viktig å understreke at kriteriene brukt til å vurdere enkeltvise faglige bidrag, altså tekster. Ikke personer, uansett hvor mye personene ellers måtte imponere med sine faglige kredensier. Faglig kvalitet og originalitet, faglig virkningshistorie, samfunnsmessig virkningshistorie, håndverksmessig og metodisk kvalitet og litterære verdier det vi har lagt vekt på. Og så det kanskje noen magiske tall på dette. 85, 25, 12. Neon, kanon, tekstutvalg. Så vi hadde en åpen nominasjon av tekstene, og den åpne nominasjonen varte et drøyt år frem til utgangen av 2014, og den ga oss 85 ulike nominerte tekster. Disse her 85 tidsindelte vi på samme måte som Børre Nylén tidligere hadde beskrevet, i 3 generasjoner. En pionergenerasjon, en konsolideringsgenerasjon og en mangfoldsgenerasjon. Og det ga færrest nominert i den første generasjonen fra 1950 til 1970, noe flere i neste generasjon fra 1970 til 85, og flest i den tredje generasjonen etter 1985 og frem til år 2000. Disse 85 tekstene var altså juryens empiri. Hvorfor vi valgte ut 25 tekster som ble kanonisert gjennom en slags lukket audition. Vi lot alle disse 85 tekstene paradere forbi juryen, faktisk i flere omganger. Og de som fikk stående applaus ble med til finale omgangen. Noen av disse som vi trakk frem fra Glemselets slør var ikke akkurat bestselgere og like ofte siterte gjennom hele sin periode. Faktisk var noen forsvunnet ut av bibliotekets annaler også, men alle ble vurdert som signifikante og absolutt lesbare og anvendbare i fagfeltets aktuelle forskningsfront. Fra disse 25 valgte vi ut 12 perler for nærlesing. Og de har også gitt en faglig vignett av juryens medlemmer, som dere kan se i boken, de av dere som skal ha den. Så la meg veldig kort vise de kanoniserte tekstene og forfatterne bak disse. De nå angitt i kronologisk rekkefølge. Startet med Eckhoff og Dahl Jacobsen i 1960. Vi fant oss ingen tekster som vi kunne kanonisere i perioden 1950 til 1960, men det startet med 1960. Her Lysgård, her William Aubert, her Thors og Emru, her Gulovsen, her Cohen March og Olsen, her Torgersen med sin profesjonssosiologi, her Philip Herbst, som vi var usikre på var norsk, men han ble erklært norsk etter hvert. Her Gudmund Hernes, her var Helga Hernes,
Her var Morten Egeberg, her var Bjørn Hennestad, her var de flere forfattere. Her var Mats Olsen dukkende opp på nytt igjen. Kile har jeg snakket litt om, Torger Reve like så. Brunson, Nils Brunson og Olsen. Nils Brunson var førsteopponent på min doktordisputas. Og en merkelig type. Veldig behagelig. Han stilte ingen vanskelige spørsmål til doktordisputasen. Selv om den gikk over to dager, så var han snill. Kvandor Rasmussen, Røvik, Nordhaug, Greve, Holm, Sørhaug, Røvik og flere med i denne listen. Det dere veldig raskt kan se er at det er bare tre utlendinger som er listet som medforfattere, altså svensken Nils Brunson og de to amerikanerne Cohen og March. Så norsk organisasjonsforskning er altså i hovedsak norsk, ikke et medløperskap med store nasjoners organisasjonsforskere. Dessuten er det bare fire kvinnelige bidragsytere blant de kanoniserte. Men du all verden får en kvalitet disse har vist oss gjennom sine tekster. Så er det sånn at det heter jo på norsk at den går lengst på ville veier som ikke vet hvor han vil hen. Og Magma, dette tidsskriftet for siviløkonomer, har nå kommet med et spesialnummer som følger opp denne boken. Så det her temanummeret her, som er vel verdt å lese, jeg leste det i går kveld, fikk det først for en dag, den er en oppfølging og basert på veiviser av norsk organisasjonsforskning. Og noe av det vi forsøker å adressere i den, og jeg har fått æren av å være fagredaktør for dette, er å identifisere hvorvidt det er en klar fremtidslinje i norsk organisasjonsforskning, eller om det er mange forskjellige og sprikende spor vi snakker om. Dette temanummeret har tre spissartikler. Et om kjønnet som forsvant i organisasjonen, da. Endrede styringsregimer i offentlig organisasjon og ledelse, og ledelsens sanne ansikt, altså ledelsesforskningens utfordringer. Og dessuten er det intervjuer med tre sentrale fagpersoner i perioden fra 1950 til 2000. Det ene er Helga Hernes, den andre er Torger Reve, og den tredje er Tian Sørhaug. Så, se hva som skjer i dette. Men først, dette er altså boken vår. Og der er vår fagfelle og gode venn, Tia, alltid på plass. Evig eies kun det som står skrevet, sier han, og muligens noe av det som blir sagt. Og Tian er en mester i å formulere slike utsagn som dette er. Så les, lær, nyt og spre tekstene. De er altså kanonbra, egentlig. Så oppsummeringsmessig kan vi si altså at denne norske organisasjonsfaglige kanonen, som altså ikke skal synges, men leses og studeres, den gir en veldig god anledning til å reflektere over fagfeltets egenart. Hva er organisasjoner? Og hva er organisasjonsteori egentlig? Hvem og hva tilhører fagfeltets anegalleri? Har faget en særlig gullalder eller en bølge? Og hvilke arbeider står frem som enestående? Og hva er verdt å ta med seg og lese også i dag? Så, vil du ha et dedikert eksemplar, så treffer du meg her. Så tusen takk for nå. Ja, hjertelig takk for at jeg fikk komme her. Jeg har vært på flere av disse her bokpresentasjonene, og hjertelig takk til Universitetsbiblioteket som tar initiativ til dette, for dette er en flott måte å møte folk som virkelig jobber frem tekster, frem verker, og at de presenterer de og får litt virak rundt dem.
Og hjertelig takk for denne boken. Og jeg skal si hvorfor jeg vil takke for den. Men først litt grann om mitt eget ståsted. Jeg er cand.polit. Og tok hovedfag i offentlig administrasjon og organisasjonskunnskap i 1978. Og på framsiden på denne presentasjonen her, så skrev jeg at det er ikke helt følelseskald lesers vurderinger. Og grunnen er selvfølgelig at jeg på mange måter ble sosialisert til de grader gjennom studiet i offentlig administrasjon og organisasjonskunnskap. Knut L. Jakobsen, en av forfatterne her, som er tekst ifra, han var en av mine første professorer og forelesere. Knut L. Jakobsen, han var en ivrig røyker. Han presterte å ha seminarer med oss der det var kjederøyking fra første sekund til siste sekund. Og en anekdote i forhold til den artikkelen som er presentert der, som er kanonisert, den Knut L. Jakobsen har med Torstein Eckhoff, det var at begge to ble bært ut etter å ha skrevet og jobbet med den artikkelen. For det var så røykfullt at de rett og slett besvimte. Og Knut L. Jakobsen, så var det ikke minst Johan P. Olsen som fikk som lærer. Og han hadde allerede da blitt på mange måter en stjerne gjennom sitt arbeid med James March. Og jeg kom opp til mellomfag der Olsen, Rommetveit og en som het Francesco Kjellberg. Han var halv italiener og satt der med mørke solbriller og så ut som om han var utsendt fra mafiaen. Men i alle fall, å gå inn til Olsen til muntlig, det var noe av det verste man kunne gjøre, gikk ryktene om i gangen. Jeg hadde et rimelig bra utgangspunkt, så det var ikke så mange karakterer liksom jeg kunne miste. Og når jeg gikk ut, så fikk jeg 2/10 frem. Og så fikk jeg noen ord som har hjulpet meg veldig mye etterpå. Du snakker som en prest, du, Bransdal. Og det var Johan P. Olsen som sa. Ok, så ble det til at jeg fortsatte på universitetet da i et vikariat som amanuensis i administrasjon og organisasjonsvitenskap. Og fikk første kompetanse i 1984. Og da jobbet jeg med en annen som jeg setter veldig stor pris på, som er representert i boken her, nemlig Morten Egeberg. Han var en underlig skrue med briller på nesen, og utrolig klok, utrolig god til å skrive. Og det var veldig fint at dere tok Morten med, for han er på en måte ikke hauset opp som han burde være. Ja. Så det er kjempebra. Og så var det selvfølgelig mange andre også. Men universitetslivet er et strevsomt liv, og det er et usikkert liv. Så det ble til at jeg gikk fra, som vanlig mange gjør, gå fra vikariat til vikariat, og det ble jeg lutlei. Og så søkte jeg en stilling i Statoil, hovedkontoret på Forus, som organisasjonsutvikler der. Og der ble jeg værende, riktig nok med å være ute i driftsorganisasjonen litt grann og sånt, men jeg ble værende der til jeg tok denne berømmelige pakken, 58 pluss-pakken, i 2009, og forlot Statoil. Men jeg har mange morsomme historier der også som er relevante for dette med norsk organisasjonsforskning. Ja, en av de første organisasjonsforskerne jeg møtte, det var Tian Sørhaug. Han gjorde en sosialantropologisk analyse av teknologi- og utviklingsmiljøet i Statoil, der prosjektmiljøet var, og det var en basisorganisasjon. Og det var en fantastisk studie han kom med. De som bestemmer i Statoil, det er de 100 første. De som har nummer,
på skiltet sitt, som er fra 1 til 100. Uansett så er det de som bestemmer. Skriftlighet er virkelighet. Å være ute i prosjekt, det er virkelighet. Å være inne i basisenheten, det er straff. Han hadde mange sånne gode formuleringer. Men da forsto jeg hvor alvorlig det er å være forsker, konsulent med et faglig bakgrunn ved å komme inn i en stor organisasjon. For hva skjedde? Jo, den fantastiske rapporten som Tian Sørau laget, den ble inndratt. Ledelsen inndro den rapporten, for den ble for sensitiv. Noen følte at den var for avslørende for den kulturen som rådde. En annen ting som var i den kulturen som Tian tok frem, det var at kostnader ble ikke nevnt. Ordet kostnad ble ikke nevnt i det hele tatt. Og da hadde han vært i Aker tidligere, og der de snakket mye om kostnader. Men i alle fall så førte dette til at ingen rapport i Statoil har blitt lest mer enn Tian sin rapport. Kopimaskinen gikk hele natten. Så den inndragingen ble kansellert etter 1,5 dag. Så det har hatt enormt virkning da. Men i alle fall jeg har hatt et godt liv i Statoil, og har også vært i et miljø og kanskje selv bidratt til at vi har brukt forskere, og ikke minst brukt faglig kompetente instituttfolk. Det siste jeg vet jeg bidro godt til, det var dette folkeforskningsprogrammet i forbindelse med fusjonen mellom Hydros olje- og gassdivisjon og Statoil, der det ble en bok, A Merger of Equals, som Iris, SNF og Fafo-forskere stod bak. Og det viste en annen ting som jeg kommer til å si litt her om, og det er at dette her miljøet, det kan samarbeide på tvers av institusjoner. Iris, SNF og Fafo kom sammen med et anbud til Statoil at her vil vi jobbe i lag. Og det var soleklart at den samarbeidsmodellen som de la opp til, den fungerte veldig bra. Ok, så sluttet jeg da i Statoil med 58 pluss pakken, men ung og på mange måter sprek, så kunne jeg ikke bare gå ut og hente posten og lese 6 aviser og sånt. Det ble for kjedelig, så jeg laget mitt eget konsulentfirma, og universitetet tok kontakt med meg om jeg kunne være veileder for masterstudenter, og har fått en del undervisning i etterkant. Så driver jeg et firma da, som heter Veifinneren. Jeg er dessverre ikke noen veiviser i norsk organisasjonsforskning, men jeg håper jeg fortsatt kan være en god veifinner i det. Som leser, det som er motivet, men nå har jeg nå snakket noe relevant likevel om dette miljøet. Så vil jeg si at for å analysere et leserutbytte, så bør vi trekke frem. Hvorfor i all verden leser vi? Hva er motivet til å gi seg i kast med en sånn tjukk bok som dette? Og når man skal bedømme en bok, så må man se på de forventningene man startet utifra. Og så er det leseprosessen. Hvordan i all verden leser vi en bok? Det har veldig mye å si for vår vurdering av boka, og det leseresultatet vi sitter igjen med. Når det gjelder motivet, så er det ganske enkelt. Det var latskap. Og med det begrunner jeg at her er det en gjeng, Jan-Erik, og en komité som finner ut at dette er et stort forskningsfelt. Her er det noe som er både viktig og noe som er gyselig bra. La oss sette oss sammen og plukke ut det beste av det beste. Og det er jo herlig for oss som leser at noen gjør den jobben, i alle fall så lenge man ser at dette er kvalifiserte folk
i juryen. Det folk som innenfor faget til de grader, så vi kan stole av tillit til at de vurderingene som kommer gode. Så her var det den lette veien for meg som leser, akkurat som Spotify, når man går inn på en ny musiker som man ikke har hørt før, så er det veldig greit å plukke på at man plukker ut de fem beste, for de fem første. Det er de mest populære. Så får man i alle fall et bilde. Så her har Jan-Erik og gjengen hans spart meg for mye arbeid. Selv så har jeg vært lat. Det andre motivet, det er rett og slett at jeg vil støtte Neon. Det er Neon-initiativet som ble tatt ved at vi lager et nettverk for organisasjonsforskere i Norge. Jeg vet ikke om det er noen andre tverrfaglige fagområder som har noe tilsvarende. I alle fall er det en organisasjon som fungerer veldig bra, og disse neondagene er en alldeles utmerket mulighet for å få lagt frem arbeider som ikke er nødvendigvis fullendte, og man trenger ikke føle seg flau om. Det er litt på et forberedende stadium. Så leve neon. Så er det å bli klokere, selvfølgelig. Det er en hensikt med å lese. Og lesing gir også en mulighet for å formidle. Når man er på et universitet og skal være foreleser, så er det utrolig viktig å ha vid lesing for å finne eksempler og så videre. Forventningene, det var at dette skulle være et kreativt arbeid, og det har jeg i høyeste grad følelsen at det er. Jeg var litt skuffet når Jan-Erik nå sa, for det hadde ikke jeg fått helt med meg, om at det var litt kopi av Sosiologforeningen. Men det får det bare være. Kreativt er det i alle fall en kjempegod idé som er virkelig gjort gjennom å gjøre dette arbeidet. Metoden, veldig krevende å plukke ut en kanon, og om det er kriteriene er målbare, det er vel kanskje litt vilsomt, men uansett kriteriene ligger der, og når de folka som jobber med det har et godt faglig skjønn, representerer et mangfold i komiteen, så har jeg tillit til at dette er klart og godt gjort. Strukturen man valgte, stort sett bra, jeg skal si litt om det, og det er en god formidling. Leseprosessen, da leste jeg kapittel 1-5, det vil si Jan-Erik sine tre kapitler, to lange og et kort i ett. Og det var en god lesning. Jan-Erik er kanskje litt ordrik, men du verden for mange fine ord som blir brukt. Og terminologien. Og det så vi nå også. Altså. Så det var en terminologisk fornøyelse å lese det. Så takk for den. Og resten, det er jo en samling av ulike tekster. Alle treffer ikke en sånn umiddelbart og har ikke liksom ikke behov for det, så det var litt mer impuls. Strukturen, der har jeg vel litt kritikk. Jeg begynte å lese baklengs, for jeg hater egentlig det at før en film, eller før man skal lese noe, så kommer noen besserwisser og så sier det at nå skal dere få lov å se det og det, og dette handler om det og det, og kanskje kommer med noen advarsler, og så begynner man å lese. På et par av, og noen av disse innledningene, blant annet to Busk sin, er så gode at etter å ha lest de, så trenger man nesten ikke lese artiklene. Og da blir det litt feil. Og da er det å lese baklengs, det er mye bedre. Og så vurdere innledningen i forhold til det en har lest selv. Det gir et veldig godt utbytte. Så å lese baklengs, det fungerte godt. Men dette her er ikke noe sengelikt lektyre. Dette her er faktisk lektyre for noen som er opptatt av organisasjonsforskning. Hva setter jeg igjen med? Jo, jeg ble stolt på organisasjonsforskningen og organisasjonsfagets vegne.
Jeg er ikke i tvil om at det trekantsamarbeidet vi har i Norge og den norske modellen har blitt positivt stimulert, for ikke å snakke om rett og slett overlevd på grunn av at vi har hatt denne organisasjonsforskningen, som har kombinert fag, praktisk arbeidsliv og har fått et innpass i forhold til myndighetene som er ganske unik. Så jeg skrev med en kronikk og etter å ha lest denne boken og presenterte den i Aftenbladet. Og den kronikken det baserer seg egentlig på at jeg var stolt over et fag. Her har vi mye å bidra med i den situasjonen Norge er i nå med omstilling. Gjenleserglede. Det er alltid kjekt å oppfriske gamle studiebøker og sånt. Det blir sjelden gjort, men Gud hjelper meg hvor artig det å lese på nytt igjen. Plutselig så begynte jeg å bruke ordet subsumpsjon. Jeg tror ikke jeg har brukt på 20-30 år. Det var Dahl Jacobsen og Eckhoff som kom med den. Herregud for et godt ord, egentlig. Og umiddelbar nytte. Etter hvert som jeg leste disse kapitlene her, så jeg at jeg har jo en student som skriver om det og det. Her er det en referanse som studenten burde bruke, som ikke jeg har gitt tips til det. Så, og flere studenter fikk tips i forhold til de artiklene, resonemangene og referansene som var der. Og så var det skrivekløet da, at jeg får lyst til å skrive om disse temaene her selv og på en eller annen relevant måte. Hva kunne vært gjort annerledes? Det irriterte meg litt grann at Olsen, helt sikkert fortjent, tekstmessig og sånn, så helt fortjent, han er på, i tre tekster. Her synes jeg at man kunne bare gitt en tekst til hver forfatter. Da hadde vi fått litt større bredde i forfatterskapet. Og så har jeg et spørsmål om forholdet mellom disiplin og det vi kaller for organisasjonsfag. Psykologi er representert, og jeg synes psykologene skal få være psykologer, økonomene økonomer, statsviterne statsvitere, sosiologene sosiologer og teknologene teknologer. Og de er faktisk representert, de også, på mange vis. Og at disiplinen er det fundamentale, men at vi får til en unik tverrfaglig fagområde her, kunne vi hatt. I stedet for å ta faser, egentlig så er det en blanding av disiplin og faser. Alle kanoniserte forfattere burde vært omtalt biografisk. Her er det bare de som kommer med tekster som er omtalt biografisk. Alle 25 hadde fortjent å fått sin biografi. For de nye studentene i dag, de kjenner ikke disse folka her. Så her kunne vi ha fått en innføring. Det mest kritiske har jeg til design og layout for boka. Jeg hadde en periode da jeg var på statsarkiv og lette etter gamle dokumenter. Så når jeg fikk denne boka her, så ble jeg litt sjokket. Altså er det Teledirektoratets årsrapport fra 1965 eller 60, som er representert her. Litt trist layout, for å si det mildt. Det samme forlaget har jo gitt ut flere bøker, mange bøker, og egentlig så lager de stort sett veldig fine designomslag. Dette var litt stemoderlig, synes jeg. Men samtidig så er jo fordelen med det, er at det er veldig lett å skrive og notere og klippe i bokholdet på å si. Så da blir det en bruksbok. Så min er streket under med kulepenner og henvisninger her og der. En sånn bok som dette her, den får nesten ikke understrekninger i hele tatt. Den er så vakker. Og det er sagt. Noe å tenke på.
Det er utrolig mange arbeidere innenfor instituttsektoren som bør hedres eller på annen måte trekke seg frem. Og det er en utfordring til NEON. Vi må ikke lage NEON til en sånn bare en forskningsarena. Praktikere har plass der, og ikke minst denne instituttsektoren som Fafo, AFI og så videre representerer. Og så er det mennene. Bare fire kvinner med to tekster, var ikke det det, Jan Erik? Som kommer fra kvinner. Og de skriver om kjønn. Er det noe ved organisasjonsforskning og slikt som appellerer mest til menn? Jeg er konsulent og jobber sammen med kvinnelige konsulenter. Og så fort jeg kommer og begynner å snakke om styringssystemer og roller, så får jeg nesten alltid protester. Relasjoner er det som er det viktigste. Yes! Sikkert litt for lenge. Ja, først takk Einar for engasjementet. Han var jo kanskje en av de aller første som måtte betale for denne boken. Så det betyr altså at han har brukt den veldig godt da. Men bare litt om det grafiske oppsettet. For forlaget er veldig stolt over det de har klart å lage ut av denne her boken. De har funnet altså grafiske typer fra 1700-tallet. Og det er en av grunnene til at det ser uskarpt ut, dette, og at vignettene inne i boken og sånt, det er gamle grafiske typer, altså 300 år gamle grafiske typer som her blir brukt. Så det har kostet forlaget ganske mye å få dette til. Og jeg er ikke sikker på om jeg tør fortelle redaktøren at det blir karakterisert som telegrafverkets gamle årsrapporter. Teledirektoratet. Ellers takk for de kritiske merknadene. Og juryen har selvfølgelig vært igjennom mange av de her diskusjonene. Skal vi lage fagfelt i stedet for disse her tre generasjonene? Er det andre måter å dele dette inn på? Skal vi ha mer omfattende biografier enn det vi har, og så videre. Men boken er ganske stor i utgangspunktet, og det er en bok til å bla i, og det er en bok til å ta ut de her elementene som passer i ulike sammenhenger. Så det er en bruksbok, og det har vært ideen her hele tiden da. Kjernen i det er jo at disse forbildene som ligger her faktisk er forbilder, og de er leseverdige, og de er gjenbrukbare, og de kan utnyttes i mange ulike sammenhenger. Og de som er kanonisert i denne boken her da, er utrolig stolte over at de har havnet på denne listen. Bakerst i boken er det altså en longlist, de 85 nominerte tekstene, som altså ikke nådde opp, og dere kan, hvis dere har anledning, bla der ulike typer av tekster som der allikevel er med i runner-up i dette bildet, da, som kanskje også kan finne plass i andre sammenhenger.